Hei, bjør til en tur. Kan jeg gå rett til deg? Hva sier du? Kan jeg gå rett til deg? Ja, jeg skal spørre, bjør til. Ja, bare, bare, bare. Ikke nu. Kan jeg bjør til noen råd til hittet en rakett og onkel? Kan også slappe sine eldre. Hvorfor vil slappe sine eldre? Ja, så var jeg ved opp nå. Kan ikke få sine veldig opp nå. Hvem vil jo vinde, sant? Jo, det går godt. Ikke rett til meg, men jeg vil ikke. Ja, jeg er ferdig til avfyllingsrappene. Det er ikke et malfrøsligt først år som er gjort ut i å fråskapet selv nå, men jeg har valgt å kalle det for avfyllingsrappene. Og her er vi å sette rakettene nye nå. Klokka om hånd. Narskast og antar gleda seg om å kasta. Her stand og stand frier kaffe natur og dette er fråa seg. Jo, er eldre kom nå i. Og raketten er AB og hun lykkes oss. Ja, hun er fernast. Og hun har styrt at han bøyer. At han er fråa seg. Halt vorbei!